Da står vi ut forbi Ulland videregående skole. Første dag på turnéen i boks. Hvordan er stemningen her? Den er selvfølgelig kanonbra. Vi har jo møtt fremtidens økonomer, får vi håpe. Mm-hmm. Og vi har hatt interessante samtaler med både egentlig lærerne og elevene, som var veldig interessert i temaene vi snakket om i sted. Mm. Og det er utrolig spennende og inspirerende når vi tenker på NHHs strategi fremover, og høre litt hva er forventningene til de som skal bli eksponert for dette her. Altså. At de er opptatt av bærekraft og entreprenørskap og tech, det er ikke så overraskende, men å få litt mer sånn detaljert peiling på hva de forventer av oss, det er faktisk ganske nyttig.